Nei, det føles godt. Endelig på plass. Det har vært noen, noen tunge reisedager, men det godt å komme på plassen. Det en fin tropp og fin klubb, så jeg gleder meg veldig. Nei, det har vært, vært litt, hva skal jeg si, en litt lengre reise med alle. Fra Odd og så noen andre klubber imellom der, og så Tromsø, så det var... I Tromsø fikk vist meg skikkelig frem, og det godt å være på plass her nå. Ja, jeg kjenner et par. Kåsa, Rafik, Eirik og Jakob. Som jeg har spilt litt med. Så, ikke helt ny gruppe. Nei, jeg en offensiv spiller som glad i å skape ubalanse. Og score litt mål og assistere. Nei, målet jo som alltid det i Molde. Og så årets sesong blir å gjøre det bedre enn i fjor. Bedre enn i fjor? Da snakker vi ikke Champions League da, eller? Ja, bedre enn i fjor. Ja, det, jeg vet ikke helt hva som var målet i fjor, men vi regner med at det gjør det bedre enn i fjor. Da. Ja, nei, det jo en guttedrøm som jeg har drømt om siden jeg begynte å se fotball og se Champions League, så det hadde vært ekstremt godt å få spilt det.